Når vi nå har fått samlet laget eller teamet som skal lage dette nettstudiet, så må vi begynne å fordele arbeidsoppgaver mellom de forskjellige deltakerne i kurset, som er definert med hvor mange timer de skal bidra inn. Vi har et prinsipp hos oss at det minst må være to personer for å lage en modul. Den ene kan godt være hovedforfatter, men den andre den må på en måte være kvalitetssikrer. Slik at vi sikrer oss at det i hvert fall to mennesker som har gått god for at dette innholdet holder faglig høyt nok nivå. Vi pleier å kanskje ha 2 til 3 i en slik redaksjon i forhold til å lage en modul. Hvis det blir flere enn det, så føler vi kanskje at det blir litt for mange kokker. Her er det jo kanskje annerledes i forhold til hvis man begynner å spesialisere seg på forskjellige oppgaver av innholdsproduksjonen, for eksempel video, animasjon, tekstproduksjon, bildeillustrasjoner og så videre, så trengs det kanskje flere mennesker enn som så. Men på Høgskolen i Østfold, i de fleste studiene vi har laget, har vi vært redaksjoner på en måte 2 til 3 personer som lager det faglige innholdet. Og prosjektleder, dette blir omtrent som en nyhetsredaksjon, så prosjektleder, den er redaktør. Og det er veldig vanlig at deltakerne inngår i flere redaksjoner. Og ansvarlig redaktør, prosjektleder, han inngår kanskje i alle, eller i hvert fall i flere av modulene. I praksis så viser det seg av og til at det ikke er mulig, rent sånn timemessig og ressursmessig bruk, og at det blir litt for mange på innholdsproduksjonen i hver modul. Men det er veldig greit at prosjektleder på en måte har en veldig god kontakt med redaksjonene, og på en måte så er det han også en kontrollør. Han må jo innom og høre på hvordan går arbeidet i denne redaksjonen. Er dere på vei til å produsere innhold, eller er dere fremdeles på idémyldringsfasen? Og da pleier veldig ofte prosjektleder å si, husk på at dere skal levere innenfor fristen, og husk på at dette er timetallet dere har i forhold til å faktisk levere innholdet på denne her. For et godt tips, det er å ansvarliggjøre redaksjonen. Hvis du for eksempel som oss setter av 100 til 120 timer på å lage en modul, så må du si til redaksjonen at dere må levere et produkt tilbake til meg som prosjektleder i forhold til den tiden. Og da går det ikke an å si at nei, nå har vi brukt opp alle timene, men vi er bare halvveis. Det handler om ansvarliggjøre redaksjonen. I hvert fall så må de melde inn til meg som prosjektleder tidlig at de kommer til å trenge mer ressurser. Vi pleier ofte å lage 7 til 10 moduler i et nettped eller nettmook-prosjekt. Og da er det sånn at jeg har også et behov for å fordele ressursene likt mellom de forskjellige redaksjonene. Riktig nok så kan det hende at vi bygger på noe vi har laget tidligere, altså reviderer innhold vi har laget tidligere, enten som vi har laget internt eller som vi har kjøpt inn eksternt, og da trengs det jo kanskje mindre ressurser i utvikling av den, som igjen kan investere i en modul som utvikles helt fra bunnen.